Yes, take it away, Erik. Vi er i gang. Nei, vi må ikke det. Hva da? Vi er i gang. Ta en rapp da. Ja, hvorfor øda det? Øda det jo hele nei, takten til Erik. Nei, nå det for sent. Det var helt synd, for i dag påske. Da har du ny vignett. Jeg jævlig på stupt inn i studio her klokka 11. Vent litt, vent da, hold den. Ja. Ivar, vignett en gang til. Nå gleder jeg meg. Jeg også. Erik! Kjør! Velkommen skal du være til sportsklubben i dag. Vi har masse på tapetten, og det blir bra! Yeah! Det er ikke det verste du har hørt. Det er ikke bra, for da hadde jeg vært enig med deg. Hadde du bare landet et rim? Ja, det var en blanding mellom rap og sang. Det sånn foreldre som skal rappe i konfirmasjon. Ja. Da tar vi det gule arket. Ja. Jens hadde blitt flau i konfirmasjon. Og rime da i dag, og bra. Ja. Ja. Det funker det. Vet du, det så dårlig rim at det ikke nødrim engang. Men takk for innsatsen, du prøvde. Jeg er i form. Hvorfor er du i form? Ja, det lurer jeg på. Fordi i dag var jeg oppe klokka 05.50. Ja. Ikke for å stå opp med Jens. Nei. Men for å spille golf med faren min. Yes. Det ble 16-0, for jeg måtte rakke ikke de to siste. Fordi noen her skulle ha noe greier viktig, så vi måtte starte litt treninger litt tidligere. Da kunne jeg blitt forbanna. Ja. For at jeg ikke rakk de to siste. Det hadde vært jævlig rart i så fall. Ja. Jeg får tanke på grunnen til at, altså at jeg skal ha en telefonsamtale med Radiumhospitalet. Det hadde vært jævlig merkelig at du da ble forbanna fordi du ikke fikk de to siste. Man er jo ikke det. Jo. Men her er jeg litt på. Jeg kunne det blitt forbanna. Ja. Her er jeg litt på Erik side egentlig. De to hullene der, altså... Han har ikke fullført 18-0, liksom. På grunn av den småtalken du skal med radioen. For en stor mann, du er. Det er jo ikke et ekte møte engang. Det er en telefonsamtale. Far Teresa. Far Teresa, ja. Far Teresa. Fetter. Ja. Men! Du er i godt humør. Ja. Det gikk bedre enn jeg hadde fryktet. Du slo pappaen din. Golfene. Ja. Og da er... Og det skal ikke mer til. Nei. Men. Det høres jo sint ut når du snakker nå. Jeg er i godt humør! Ja, men jeg, er, ja, men jeg er, kunne vært sint Men jeg er jo kjempehumør da. Jeg er jo kjempeform. Ja, du kjempte hun i studio og var klar klokka 11. For et humør. Var det din skyld at jeg er hissig? Ja. Akkurat som faren min. Du er kanskje i godt humør nå, Erik. Men det skal godt gjøres å få en større dag enn hva noen andre i dette studio hadde nå på lørdag. For etter å ha lagt ned en strålende innsats i web-tv og linjær tv-bransje i en årekke inkasserte han omsider. Han nådde det for Jetteland. Endelig. Matt Hansen har vunnet gullruten. Ja, ikke hvilket spørsmål. Nei, se hvor glad han ble. Og vinneren er Farmen. Årets grønne produksjon er altså Farmen. Det var må jeg bli med? Hva er det du spør om her, Matt? Er det må jeg bli med? Jeg tror det. Ja. Du himler med øynene. Du er klar over det. Ja, det var ikke. Jeg er ikke ferdig, altså. Jeg er ikke det. Nei, da. Ja, det er sånn, det ser ut som det er det dummeste du har hørt i hele ditt liv. Bak der, og... Du stiller deg ganske langt bak yes. der. Er det et smil? Han står så langt bak at han nesten er på fløybanen, altså... Ja. Du ser så ukomfortabel ut der. Det ser bare ut som du bare... Jeg vil ikke si noe nå. Du har jo selvinnsikt på en måte der da. At du tar kanskje ikke æren for at Farmen var en grønn produksjon. Nei, jeg vil nesten si at de vant den på tross av meg, ikke på grunn av meg. Og det var jo en pris som er, i det selskapet her, det er jo noen som må vinne Fairplay-prisen i fotball. Ja. Det er liksom sånn her... Du har ikke gjort noe bra på en måte, for all del fin innsats og det greiene der, men i det selskapet her, det er ikke den prisen man vil vinne. Men på tross av deg, hvordan da? Nei, altså jeg har jo, jeg vet ikke om jeg utleverer noen, prisen er allerede overlevert. Den er overlevert. Innkassert, ja. Ja. Nei, jeg kjører elbil. Privat, ja. Privat, ja. Og der ba jeg egentlig om at kan dere leie en bensinbil til meg foran ledningen? Men hva var det for å ikke være grønn, eller fordi at du skulle slippe å lade på veien? Liksom? Ja, jeg er ikke så syk. Vet du hva? Jeg vil ikke assosieres med det grønne imageet. Nei, fordi det var langt å kjøre. Jeg kom rett herfra og rakk ikke å lade og sånt, så det var liksom
logistiske årsaker da. Men altså, det var mest at jeg ville ikke, her ville ikke jeg på scenen å stjele noe. Altså jeg ville være kollegial og være med, men jeg ville ikke stå der i fronten, for det var ikke min fortjeneste. Nei, men jeg trodde jeg så, jeg trodde ikke jeg så så sur ut. Nå skal jeg vise deg hvordan du så ut. Vinner er Farmen! Og så når du reiser opp. Ja, bare gå dere. Opp sånn, og så. Du viser på en måte mer følelser enn du pleier. Ja, det er mye kaldere enn alt annet. Erik, det var liksom sånn, det er sånn jeg hadde forventet at du hadde reagert. Ja, ja. På samme, at du liksom viser deg sånn, fy faen, dette, ok. Mens, ja. Nei, ja. Men, Ja. Så den. Den var ikke noe, den var ikke demonstrativ, for jeg visste ikke at den var der. Nei, men det ser vi. Det var ekte. Ja. Og øynene og panna rynker seg der, og bare, det var stort. Men så stolt vi er av deg. Ja, vi er veldig stolte. Deres barn og barnebarn, og barnebarn der igjen, får leve lenge på grunn av innsatsen jeg gjør. For miljøet. Kloner redda. Ja. I fjor hadde sportsrummen elbil, i år har vi kuttet ut bil, så vi er også veldig grønne. Vi er i det grønne skiftet. Men du, den greiene der, skal vi gå all in for å bli beste grønne produksjon neste år? Det klarer vi ikke. Hvordan gjør vi det? Da må vi ha sånn pappglass og... Da må jeg ut. Du må slutte her. Jeg må slutte her. Det burde en. Ja, men hva du er privat har ikke noe å gjøre. Det er sant. Nok om priser. Nok om priser. Er det nok om priser? Ja, er det nok om priser? Nei! Vi er ikke ferdige med priser. Nei. Fordi vi vant runkeringprisen, som jeg liker å kalle det, mediedagene, hvor alle får pris. Gullruten passer også innen der. Det er også runkeringa. Den er litt større. Større ring. Og, du sier runkering, for er det en circle jerk av kjendiser? Nei, ikke kjendiser. Det er alle mediehusene har mediedagene, og så får alle priser. Ja. Alle skal med, på en måte. Men, etter mye om og men, etter 5 lange år, så fikk vi endelig en pris. Ja. Men jeg har aldri sett noen ta imot en pris dårligere enn det du og vår kjære produsent Ivar gjorde. Hva? Det, vi må se på det. Har du klippet det? Sportsklubben fra VG. Se på nå. Nei, hva er meg? Fint så langt ut jeg da. Ja, så langt. Ivar er på, ass. Ivar med turtleneck der. Så nå, Ivar. Stilte deg, skrik. Ikke ha noe klem. Ok da, kanskje en klem, ja. Ivar ligner på Trond Nagel Dahl. Se nå. Smilet der, da. Se nå. Så går det ikke. Når de leser opp i grunnen. Dette er sikkert. Dette er dårlig. Men hun så jo så sur ut når han ga prisen til VG. Ja, ville vi ikke at vi skulle få den, da. Nei, hun var ikke fornøyd med VG, da. Men det her er for fjoråret, på en måte. Ja, det var to. 5 år. Ja. Da har dere grindet og stått på oss, og... Endelig fjoråret, hva var det som endret seg da? Var det noe stor endelig? Det var nok deg. Ny studio. Ja, var det som tok det fra her til her, liksom. Ja, det var nok men, TikTok. Men hva er det som sier? Tusen takk til alle som har stemt på oss. Dette. Ja. Vi skal videre. Vet du hva? Det som jeg synes er så fint, at det er hedersfolk der ute som rydder gatene. Som påser at sykkelfelt ikke misbrukes, og som gjør en jobb. For jeg har funnet et klipp på internett, må vite. Se! Oi, det er så kjent du den. Ja, en møkkamann som en pøbel har parkert, og da får man klistremerket på bilen. Ja, man gjør det. Ja. Ja. Er det ikke lov å stikke inn på og kjøpe seg noen biffer på lørdager heller nå? Vet du hva, den parkeringen der, det er det mest harri. Ja. Altså, det er så blodharri, den der... Er det 70 meter til en faktisk parkeringsplass? Det parkeringshuset er jævla vanskelig. Jo, men en ting er... Bilen min er for stor. Ja. Men det å parkere i sykkelfeltet... For en ting er sånn, ok, her er det ikke lov, men i sykkelfeltet... Jeg klikker på det utenfor Liertoppen og sånt som parkerer... Det er 100 parkeringsplasser. Ja. Jeg velger å stå bare rett utenfor. Fordi jeg skal bare en kort tur innom. Alle som står der skal en kort tur innom. Ja, jeg skulle en kort tur innom. Ja. Ja, jeg kan støtte det. Altså, yes. Han tar jo bare risken for en bot, og da får han jo... Og, altså, nei, han tar jo bare risken for en bot. Han fucker jo opp
Da kan du si dem alt, da. Men hva er problemet, sånn helt seriøst? Det er sykkelfelt. At det ikke er lov å stå der, og at det er et sykkelfelt. Det er vel det, det som er problemet. Ja. Vet du hva, dette er peak Oslo Vest. Altså, bare sånn, og jeg bor der selv. Liksom, ja, særlig liksom. Gi meg bot. Jeg parkerer her, for jeg skal opp inn og hente biffen min. Altså, det er... Det dummeste, hør nå, det dummeste er de der, de kjører rundt med en sånn 360 GoPro-kamera på hjelmen og sånn, og så kom, og i det jeg parkerer der, da, så kom, er den jo 100 meter bort i gata. Det er ikke én bil på veien i noen av kjørefeltene, og da kjører den, kommer den syklende sånn, helt opp til bilen, så svinger den så dritskjapt, for da har den på film at liksom, oi, jeg måtte svinge unna. Og så går jeg ut av bilen, og så stopper han litt opp i gata der, og så står jeg og ser på han, for han står og stirrer meg rett ned. Og nå skal dere høre. Hvem er det som sykler på gangfeltet da, tilbake? Er det lov da? Ja, det er jo ikke det. Men han var nødt til det. Nei, han sykler litt på gangfeltet før han kjører ut i veien. Syklister er dritprovoserende. Det er faen ikke... meg så jævlig irriterende. Og jeg er ikke ferdig. På sånn elsparkesykkel. Du kan ikke parkere her. Vi kommer ikke forbi. Og da er det fortsatt ikke en bil på veien. Skaff deg et fuckings liv, va! Det er én mann i Norge som klarer å havne i angrepsposisjon etter dette klippet. Det er også en av Erik, de beste egenskaper. Helt seriøst, ta sykkel et annet sted, da, hvis det er så jævlig provoserende. Faen! Nå er jeg ikke fornøyd lenger. Men bare si at det er en kronglete start på at vi skal bli grønn produksjon neste år. Ja, det kan du. Litt tung start. Greia er at du blir nå altså så sint fordi du har parkert feil. Ja. Det er konklusjonen her. Ja. Ja, bare så, greit, da har vi det på det rene. Ja, ja, ja. Det er jo det og at folk driver og kjører rundt i byen her med kameraer i huet og ræva for å legge ut det der. Det blir det dummere. Men like fullt, en idiotisk og egoistisk. Ja, det er en idiotisk og egoistisk parkering. Det er bare provoserende. Ser man at de kjører rundt og leter etter problemer. Okay. Og klimaproblemene er ikke menneskeskapt. Nei, menneskeskapt, nei. Det er bare piss, jorda er flat da. Og Biden stole the election. Stop the count! Men dere, vi skal holde oss i bilen, fordi du har faktisk tatt grep om bilen, fordi du har jo Norges mest velkjente bil etter hvert. Ja. Men nå er den historie, det er jo vemodig. Du har, hva har du gjort? Endelig elbil! Ja, jeg trodde jo det. Hva har du gjort? Jeg tenkte. Ja. Fjerna folien. Den er nå black on black. I stedet for green on black. Som en slags begravelse for det grønne vidunderet, så utfordrer du Oscar til duell. For hvilken bil er raskus? Jæveren til Erik, eller tittebæret til Oscar? Ta en titt. Erik, 1v1, meg mot deg. Begge kjører på banen. Samtidig. Samtidig. Da får du se deres egne biler. Yarisen mot Hulken. Ja, ok. Det er gøy, faktisk. Ja, det er jo gøy, det da. Okay. Jeg har en Toyota Yaris, typ 2002-modell. 54 hester. Jeg tar ikke Erik på sletta, for å si det sånn. Nå er lett å lede i svingene, og sitter som et lim. Skal du kjøre med din, Erik? Jeg kjører min. Hulken skal ut og teste den. Ok, man er forsiktig med den, da. Den er så fin. Ja, fin bil. Men det er jo, jeg er faen ikke sikker på at jeg har den. Så det er en Land Rover Discovery, 2018-modell. 260 hester, diesel, firehjulstrekk. Det er med barnesettet. Hjerte, du også satt inn i sportsmodus. Den er i sport. Senka. Senka. Har du også gjort det? Ja, min er, jeg senka ikke min, da, men hun sitter som et lim i veien uansett, så det trenger jeg ikke. Du må følge med. Og jeg orker ikke å ha det der tyttebæret inn i siden på bilen min, faktisk. Det gidder jeg. Litt rødfarge i lakken her. Er vi klare? Alle klare? Klar, ferdig, gå! Ja, Erik knuser den jo. Hvorfor har du sjans? Jeg trodde det skulle bli mer spennende. Det er ikke spennende i hele tatt, det der i dag. Ja, nå prøver han!
Men det klart, bilen til Oscar kostet 14 000 kroner. Det det koster å fylle tanken til Erik. Ja, det ikke kødd. Nei, så det klart, det er forskjell her. Helvete, altså! Du var ikke i nærheten! Det var jo litt sjansløst. Men det var jo, det var altså, når du først kom bak, du har jo tapt for det. Ja. Om du hadde hatt mulighet til å slippe forbi, altså han hadde aldri sluppet deg forbi. Nei. Da skulle du ha en rask bil. Men du styrte rett og slett med tunga. Ja, jeg var veldig tunga ut der når jeg fokuserer og sånn. Konsertunga. Ja, også ikke bare sånn. Men det var, jobbing. Ja, godt trent tunga. Som han sa. Eller? Sa det. Ja, sa det. Det hyggelig når du gjør jobben. Takk. Er han fast makker på der? Jeg vet ikke hva du snakker om. Han blitt oppgradert stillingsprosenten, eller? Frisk! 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 Kom! Frisk! Kom med da! Ja, så fint! Skal du ha en god bit? Ja, bli med da! Ja, det var deilig! Og bak øret! Har du det bra? Kan du vobbe for oss i dag da? Nå er det skikkelig bunnet. Nei, vi må til spalten vi, der du kan vinne delt brett og en boks med frisk. Det blir mye verre når det to. Jeg synes ikke den var så gærne. Jo, nei, altså jeg synes det har falt litt etter at vi ble to. Hva var ideen? Ja. Ideen var at hunden het frisk. Ja, flink frisk. Kanskje vi må bli tre. Det var både at den heter frisk og at det flink hunden frisk. Hunden kan hete frisk. Kunne funket bedre om vi hadde vært tre? Nei. Da er det noe å holde på den tanken, Oskar. Det er nye muligheter neste uke. Ja. Ok. Vi har to klipp som vanlig. Dere er Bøddel og jury. Mari, hun skulle slå jul i en bursdag. Og det er en ubehagelig lyd. Det høres som en kvist som... Armen ryker tvert. Her har vi røntgenbildet som vi ser, et aldri lite brudd, med en tommel opp. Som er så ubehagelig å se på. Ja, det er guffent. Jeg er ingen overlege, men du ser jo at jeg er aldri så lite. Det er topp fornøyd nå. Ja. Jeg er på ingen måte kirurg, men vi ser at jeg er et brud. Du er langt unna da, kirurg også. Ja. Hvem er lengst unna kirurger? God spørsmål. Jeg tror det er Oscar og meg. Oscar er lenger unna, tror jeg. Jeg tror jeg kunne spilt kirurg. Bedre enn Oscar. Hva legger du i det? Jeg er faktisk nærmere, fordi jeg var medic i forsvaret, så jeg har... Da er han faktisk nærmere. Ja. Da er du kirurg. Da er du plutselig nærmere. Sanitetslig. Ja. Du er nærmere. Ja. Du er kirurgklubbens kirurg. Ja. Vi må videre, fordi Severin, han fikk en veldig dramatisk opplevelse i fjellet. Vi skal en tur til... Severin og fjellet? Det er jo helt åsleggende. Ja, det er det. Severin, er det ikke suveren her? Se nå! Han faller 200 meter! Fy. Altså, hæ? Nei, men jeg orker. Du får ikke stoppa, vet du. Men det, nei, og der er han opp igjen. Kan ikke si at dette har gått bra? Jo! Våren på ski? Ja, han er opp igjen! Nei, det er ikke dokke. Ski på beina han. Østre Lennagstien i Lyngen. Han tenkte, fuck, og så måtte han bare hengi seg til fjellet, som han sier. Ja. Men det gikk bra. Men sånne folk... Moder, ikke riktig nagla, vet du. Nei. Og moder nord er moder jord er moder nord. Ja, det er jo faktisk oppe i nord, det skal du ha, men hvor var det Lyngen alt nå? Faen, jeg er så syke, vet du, de gutta der, og jentene for så vidt. 200 meter, Erik. Kan du har vel falt, du har ikke falt sånn på ski, men ja, for det har ikke jeg gjort på den måten. Så. Nei, du. Jeg har falt mye på ski. Ikke oppi der. Nei. Og ikke nevne vei, det er hastighet heller. Nei, men altså, det er jævla skummelt. Nei, det har vært veldig fint. Jævla skummelt med alle de steinene da. Han var nerdig. Med den på toppen der. Og da hjelper ikke den der isopor-hjelmen fra Sweet, eller hva faen det er. Og når hun er litt uheldig og knekker armen når hun skal slå hjul, da er det ikke mye feil landinger til før han... Nei, så jeg føler du har et eller annet finurlig på hjertet her. Nei, klippet tegningkast 2.
Alt for at du har filmet. Okay. Det så, ja. Man ser bare en prikk, liksom. Ja, jeg er enig, men det jo litt kult at en av våre seere har gjort det. Det ikke noe sjel. Ja, for det han som har, det, han er sportsklubben seer og driver ja, med det. Ja, det jo litt artig. Ja, for det hjelper litt. Ja, men jeg får utenfor, det jo ikke noe sjel i det klippet. Vi må fatte en avgjørelse. De som stemmer for Mari, en arm i hver. Ah, ja, det må nesten bli hul. Det var knekket for meg, altså. Ja. Jeg er enig med deg, Severin, ja. Men vi har tapt. Tenk at, det er, altså, at hun da skal ta jul på flatmark. Okay, ja. Han detter 200 meter. Videre. Ja. Gratulerer til Mari. Du har stikket gårde med en hel eske med deilig fisk som kommer i posten til deg. Gratulerer! Ja, gratulerer. Men jeg har da vært på arbeid den siste tiden og vært og hentet de finurligste ting fra dette konseptet kalt internett, som jeg har tror har kommet for å bli. Skoleball er svære greier borte i statene, og det skal vi se på nå. Alt ligger til rette. Heldigvis filmer noen henne på den store dagen. Ja. Det jo flaut, Mats. Ja, dette helt nydelig. Ja, dette liker jeg. Dette ja, du gjør alt mye ut av et skoleball, selvfølgelig. Og her, og så er det gøy at de tar deg imot og stopper deg. Hun er i ferd med å rulle over til en behagelig stilling. De stopper deg rett før, så du blir liggende der. I trappa, liksom. Ja, og hva gjør du? Trukker på en ballong? Ja. Og sklir? Er det nok? Nei, jeg vet ikke. Altså, jeg liker klippet. Ja. Bra, men hva var planen? Altså, det er jo ikke utenfor skoleballet. Har jeg en sånn egen... På vei? Nei, ja, det er sånn... Han der ja. Klovnen kommer sikkert i ja. En hvit... Og det er greit, men må du pynte på ballongen hjemme? Ja, de, sånn, det er jo hentes i limo sikkert det, det er ikke mer jævlig folk enn de som holder på sånn på prom night. Bortsett fra sykkelmafian. De er helt der oppe. Men når han idioten kommer i hvit limousin der, stopper der med sånn greie på armen og opp der og fy faen. Hva på armen? Har jo sett på film. Ja, vi har jo det med high school-filmer. Ja. Jeg vet ikke hva det er. Men jeg synes dette det er bra bare på grunn av settingen. Takk for at du hadde kamera på over there. Dørkameraer er min nye favoritt. Fordi det er Michaela, hun kommer hjem fra byen etter et lystig lag, og hun har vel tatt et par glass, må vite. Jeg synes dette er episk leter etter nøkler. Er du bryr? Og det er det, ja. Er det mobilen som ringer, eller? Oh. Det er så bra. Jeg elsker dørkameraet. Ja, ja, jeg vet det. For det er så nakent. Du glemmer at du blir filmet. Oi, se for opp der. Og rope litt. Bam! Du får ikke hente deg igjen, da. Når du først ligger altså, på vei ut, så har du ikke... Du skjønner at det er ferdig. Høye herder der, og... Var lomma, jeg lurer på det. Men tror du ikke du tenker sånn, takk for at ingen så dette, og så bare... Men så har hun, vi vet jo også det som ødelegger illusjonen litt, at det jo hun selv som da har lagt ut dette på YouTube, da, sannsynligvis. Eller en bror eller en kjæreste. Det kan være. Ja. Jeg har jo heldigvis ikke dørkamera. Ennå. Nei, det er jeg glad for at jeg ikke har heller. Det har jo du fått av meg i sånn julegave. Ja, det. Det må vi montere. Hvor er det, akkurat som det ikke er kastet under flyttingen din? Det er jeg kastet under flyttingen. Er det det? Hadde det vært litt gøy om alle fikk dørkamera, og alle hadde tilgang? De ja. Det er jo det jeg var redd for da. Inn og sjekke. Oi, hva skjer nå? Nei, jeg bare hakker mer på tapetet. Så bare fortsett å prate. Var det det du ordnet? Var dette det vi hadde? Det var... Er det ikke et bra klipp til slutt heller? Nei. Men vi ses igjen om en uke.